Hvor bra egentlig elbil med firehjulstrekk? Det vi tenkt å finne ut av nå. Vi reiser til fjells med 6 firehjulsdrevne biler og kjører dem i en typisk bakkestart. Vi har rygget bilen ned en bakke som 17% bratt, litt underkant av 10 grader, og det føles mye verre enn det det ser ut på filmen her. Første bil ut NIO ES8. Det testens nest tyngste bil, en stor 7-seter. Den har et eget snømodus som senker dreiemomentet. En god og følsom gasspedal gjør at vi lett kan ta i gang den bilen uten noe som helst spinn under de krevende forholdene som vi har nå. Neste bil ut Skoda Enyaq. Alle bilene har sterkere motor bak enn foran. Enyaq har en rekke kjøreprogrammer, blant annet et terrengprogram som senker dreiemomentet på motoren og slakker opp fjærene og gjør gasspedalresponsen mindre følsom, noe de fleste bilene gjør når de har slike programmer. Det vi kan se ut fra bildene og opplever også at han ikke følsom nok. Han setter i gang å spinne først på bakhjula med den kraftigste motoren, og vi sliter faktisk litt med å komme opp. Vi klarer det til slutt med å gynge litt på motoren, men det ikke alltid at man har muligheten til å gjøre det. BMW iX den tyngste bilen i testen. Det nok antagelig også bilen med mest avansert firehjulstrekksystem. BMW har lagt mye arbeid i sitt nye elektriske X-Drive. Samme system finner du også på i4. Det en rekke parametre som bestemmer driften på bilen. Og som du ser her så kommer den lett opp bakken, faktisk helt uproblematisk. Da det BMW i4 sin tur til å prøve bakken. Dette jo den sportsligste M50 versjonen. Det jo nesten en ren sportsbil, og det derfor den står på europeiske vinterhjul. De har langt bedre veiegenskaper og kanskje ikke like mye fokus på isete, veldig vanskelige kjøreforhold. Bilen begynner nærmest å spinne umiddelbart, først med det ene forhjulet og senere med bakhjulet. Man oppdager jo veldig fort at man går tom for grep. Løsningen blir tau og en annen bil. Så helt perfekt oppgitt. Det ble 80-årstrekk fra Bayern, men da kom den opp. Pluss var jo en 6 eller 8 bein bak her også. Mercedes EQB. Vi rygger den ned på samme måte som alle andre. Og den klarer faktisk å ta seg veldig enkelt og greit opp. Denne bilen har også bakkestartassistent. Akkurat som alle andre. Mercedes EQB jo egentlig en forhjulsdrevet plattform som den deler med EQA, og i mange markeder får du begge bilene med forhjulstrekk. Det derfor den sterkeste motoren sitter foran i den bilen her. Kia EV6 får du både med drift på bakhjula og på alle fire. Vi har jo selvfølgelig firehjulstrekkeren her. EV6 har et eget snow mode i tillegg til Eco Normal og Sport. I snømodus så gjør den som de fleste andre, begrenser momentet og sørger for at du har lik drift på alle fire hjul. Den bilen her har jo selvfølgelig også bakkestartassistent og kommer seg veldig lett opp den bakken. Etter 4 dager med svært vekslende føreforhold, så kan vi trygt skrive under på at elbiler med firehjulstrekk, det i hvert fall like bra og antagelig mye bedre enn din forrige fossildrevne bil. Vi merker spesielt godt på isen under ekstreme forhold at ESP-system og antiskrinsystemene veldig flinke til å hjelpe bilen dit den skal. Vi har jo også testet regenerering i sving, og veldig mange av systemene kobler jo vekk regenerering dersom det ikke grep nok, men bruker det aktivt dersom det grep til å både få stoppe bilen og for å få den i den retningen som du har tenkt at den skal kjøre.
Testen viser jo også at selv om man har to motorer, så samarbeider de svært godt for å få bilen frem og opp